Smarttelefonene er med oss overalt hele tiden. En økende del av bruken er nå blitt datatrafikk. Men er denne bruken noe vi har kontroll på? Jeg går inn på en app og sjekker sånn en gang iblant. Jeg har 5000 megabyte som jeg kan bruke. Så jeg liker å tro at jeg ikke overskrider det. Men jeg vet at det er i flere tilfeller hvor det har skjedd at jeg overskrider, og da er ikke min far så veldig blid. Det sjekker jeg jo egentlig ikke så veldig ofte. Etter tilbakemeldinger fra kundene lanserer Telenor nå tjenesten Datakontroll Norge, som gir kundene full kontroll på datakostnadene. Datakontroll Norge er en ny, smart tjeneste som varsler når du har brukt opp 95% av datakvoten din, og som stopper for mer surfing når du har brukt 100% av kvota di. Det er en tjeneste som er tilgjengelig på de nye abonnementene våre. På U21-abonnementene så er det allerede aktivert av oss, mens det må aktiveres på de andre abonnementene. Og så er det jo viktig å minne om at du selvsagt kan kjøpe tilleggspakker på alle disse abonnementene.